Adam arıyoruz. Adam, kürbümü arıyoruz. Ago jobaydın. Abra jobaydın. Abra Marius. Kürbü Marius. Abra hangine parma? Hangine parma? Darya. Darya. Abra Andreas. Kür Andreas. Kür Sving. Ya da. Abra Teres. Kür Teres. Kür Sving. Kür Sving. Ja da! Ah, godt jobb, Andreas! Godt jobb, Andreas! Ah, det ser veldig bra ut, Andreas! Kom igjen! Oi, ja! Oi, ja! Oi, ja! Ja, nettopp. Bra, Teres! Ja, bra, Teres! Hold rytme, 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 rytme. Kom igjen, Teres. Abra Marius! Abra Marius, målet på, Marius. Ja da, du ser frisk ut. Det er bra, Marius. Kom igjen, Marius. Kom på nå, det er kjempebra. Ja, veldig bra, Marius! Veldig bra, Marius! Bruk armene godt! Du har bra rytme! Det er fint, Marius! Dette ser bra ut! Kom igjen, Åtne! Kom igjen, Åtne! Ja, bra, Andreas! Veldig bra, Andreas! Ja, bra, Andreas! Bra, Andreas! Kom igjen, Andreas! Kjør på! Kjør på, Andreas! Å, der gikk Teres!